Midt på 1800-tallet var det veldig vanlig at barn var med og tjente penger til hjemmet. Barna ble sett på som små voksne. Jentene fikk opplæring i kvinnearbeid, og guttene i typisk mannsarbeid. Noen jobbet som visergutter, andre jobbet på fiskebåter eller hjalp til med arbeid på gården. I bondesamfunnet var det vanlig at barn var med og hjalp til hjemme fra de var i 7-årsalderen. En som het Jakob Neumann Moen var sekretær i det statistiske kontor og fikk på 1870-tallet i oppgave å undersøke hvor mange barn som jobbet i fabrikk i Norge. Han fant ut at det var flere barn i Norge som jobbet i fabrikker enn i Sverige, England og USA. 8% av arbeiderne i industriene var under 15 år. Barn under 10 år jobbet i fabrikkene, og de jobbet lange dager. Mange jobbet om natten også. Barna var billig arbeidskraft, og de hjalp foreldrene sine med lønn. For mange gikk arbeidet i fabrikkene ut over skolen, og de møtte opp trette til skoletimen, fordi de kanskje hadde jobbet om natten. I noen fabrikker var det også mange farlige maskiner som fabrikkarbeiderne kunne skade seg ved. Men mange likte å jobbe, og lærte seg både orden og disiplin, og de tjente penger. De lærte seg et yrke, og de fikk et fortrinn fremfor andre barn i samtiden sin. Noen barn ga noe av lønnen sin til de hjemme, og så fikk de beholde resten selv. Noen syntes at det å jobbe var en fin måte å bli kjent med arbeidslivet på. Andre syntes heller at barna skulle gå på skole og slippe å jobbe. De syntes at barna måtte få være barn, og at de måtte beskyttes mot å bli voksne før de var det. Noen sa også at barn som begynte å arbeide for tidlig var mer syke og vokste senere enn barn som ikke jobbet hardt i fabrikker. De som eide fabrikken syntes at barn var en god arbeidskraft fordi de kunne gjøre mye. Det arbeidet som Jakob Neumann Moen gjorde var forarbeidet til en ny lov i Norge, nemlig fabrikktilsynsloven som kom i 1892. Det var også noen som hadde jobbet med en ny skolelov. Barn måtte være 12 år for å kunne jobbe i industrien, og barn mellom 12 og 14 fikk lov til å arbeide 6 timer hver dag. Det var forbudt å ansette barn under 12 år til nattarbeid. De som var mellom 14 og 18 år kunne arbeide i 10 timer per dag. For å sørge for at fabrikktilsynsloven ble fulgt, var det noen som ble inspektører i fabrikkene. En av dem het Betsy Kjelsberg. Inspektørene skulle passe på at ingen barn under 12 år jobbet i fabrikkene, og at de nye lovene ble fulgt. Det er mange fortellinger om at barn i hermetikkfabrikkene jobbet likevel. I Stavanger har jobbet barn i hermetikkfabrikkene med å tre fisk på tenner, eller hjelpe foreldrene sine med det de holdt på med.